Programmet presenteres av TG Renhold. Rent og ryddig. Gamlestølen, fjelleventyret I Valdres. Og Strandtorget, kjøpesenteret I Lillehammer. Velkommen til Norway Cup. Dette verdens største fotballturnering for både barn og unge med over 30 000 spillere. Det på 40 nasjoner og 5000, over 5000 kamper. Turneringen åpnes alltid med et åpningsshow, som denne gangen var det samlet 10 000 tilskuere. Men Mia, du var ikke her I år. Nei, det var jeg ikke. Helt ærlig, så var det alt for mange ukjente artister. Det var alt for lite innhold, og I mine øyne og ører var det rett og slett kjedelig. Men før åpningsshowet det alltid den store paraden og innmarsjen. Vi savnet musikkorpset dette året, men det var likevel enormt med folk. Det sjelden vi har sett så mange som skulle se kun artister og få med seg åpningen av verdens største fotballturnering. Fremst I toget gikk Oslos ordfører Marianne Borgen og Norway Cup-general Pål Trælvik. Og så var det klart for åpningsshow, som åpnet for rykene. Let's go.
så var den endeløse rekken av artister til slutt. Vi trodde kanskje vi skulle få slippe inn backstage for intervjuer, men nei da. Slipper du ikke inn, Julia? Nei, det ser ikke ut som at vi gjør det. Hva er det som skjer? Er det vanskelig? Ja. Hvem er det du gjerne skulle ha intervjuet? Tils. Så måtte vi bite i det sure eplet. En hel uke med Nordic Cup lå fremfor oss. Mia, vet du egentlig hvor øyet er? Ja, jeg tror det. Er ikke det Gudbrandsdal? Du vet hva? Det har du faktisk helt rett i. Det ligger ca. en mil nord for Lillehammer. Og er det kanskje mest kjent som Hafjell? Og vi har fulgt 14-årslaget fra Øyer i starten av Norway Cup. Vi er i Øyer. Disse gutta satser mye på fotball. De er 14 år gamle og trener flere ganger i uka. De gleder seg. Norway Cup kommer til å bli en opplevelse. Jeg håper å komme langt og spille bra. Møte fine jenter og ha det gøy. Men siden det har vært sommerferie, har de bare rukket ei økt før Norway Cup. Både treneren og gutta er spente. De vet det blir tøft. Bevegelse uten ball! Spill ball og løp! Spill ball og løp! Vi har delt opp i noen delmål, og hovedmålet vårt det er å komme til avsluttspill. Det kan bli hardt nok, men det tror vi har et godt nok lag til å klare. Og så har vi delmål nummer to, det er å komme lengst mulig av. Og i fjor kom vi til 16-helsfinale, og vi håper å komme like langt i år. Mens fakkelmannen følger nøye med, har unggutta ambisjoner, og noen tenker allerede nå proffplaner. Jeg kunne jo ha tenkt å spille først i Norge, da, og så blitt sendt til utlandet. Det er fullt mulig hvis du gjør det på egen hånd. Trene etter andre har gått hjem, skyte, egentreninger, flere ganger i uka. Ekebergsletta, den første kampen, spenning, forventning, masse folk. Det er dette de har trent for. Samtidig har det vært lite treninger i sommerferien. Hvordan sitter samspillet? Er de rustne? Burde de hatt en treningskamp før de reiser til Oslo? Er de klare for dette her? Jeg er klar, da er gutta klar. Det blir bra. Hvordan opplåding har vært? Kjempebra, hadde god trening i går. Reiste tidlig i dag tidlig. Kom frem god tid på skolen. Brukte god tid med bussen oppi, da ruslet litt rundt for å komme hit. Nå har vi 50 minutter avspark, så det er perfekt. Begynner å varme opp om 10 minutter. Nervøs gjeng, eller? Ja, litt spente. Spente selvfølgelig. Hvert fall. Spente, men det skal gå bra. Begynn å tenke på oppgaver nå, gutter, allerede. 45 minutter til start. Fokus på posisjonen din, der du skal spille. Arbeidsoppgaver. Alle må ta ansvar for sin posisjon. Oppvarming, fokus, drakten er nyvasket. Norway Cup er i gang for ungdommene fra Gudbrandsdalen. Sivert Karlsen. Husker deg skjorta deres opp i baggen nå? 23. 23. Er ikke her? 29. 29. Jakob Unnbækken. 16. Men det vil seg ikke helt. Mange sjanser, skudd på mål, driblinger, lite samspill. Valstrand og Gjellevik varter opp med tett forsvarsspill og farlige kontringer. Så endelig. Jeg er fortsatt på første gir. Det er 7 gir til å gå på. Må vi gidde? Første kampen har ikke noe skylde på. Vi har ikke kamp i går. Dere må løpe etter! Er vi enige? Ja! Kom igjen da! Upp og ta dem! Men hvordan går dette? Blir det flere skåringer på Øygutta? Går den i mål? Eller over? Følg med, så får du svaret. Og mens Øygutta kjemper for en seier, går livet videre på Ekebergsletta. Manchester United mot Kristiansund på Ullevål, den så du vel ikke komme med, ja? Nei, det gjorde jeg ikke, og det flammet jo over av fotballkjendiser. Det var vel kanskje en de kom for å se. Bli med oss hjemme på Ole Gunnar Solskjær.
Ullevål stadion. Verdensstjerne I Manchester United skal møte Kristiansund. Ungdommer I tusentall hadde møtt opp for å få et glimt av stjernene og kanskje en autograf. Kaoset ble ellevilt da dørene I bussen åpnet seg. Men hvor var Ole Gunnar Solskjær? Han alle ventet på. Så helt plutselig var han der. Kaoset ble komplett. Ole Gunnar! Ole Gunnar! Han tok seg tid, skrev autografer, tok selfies, smilte. For nordmenn Ole Gunnar Solskjær en fotballgud. En som ikke skulle gi intervjuer, ville vi få det til. Og der satt vi, på pressetribunen som kampens desidert yngste sportsjournalister, sammen med gjengen av blodtørstige kollegaer. Vi var klare for menneskejakt, men det var sannelig en fullstappet stadion også. Ja, Mia, nå har vi vært på fotballkamp på Ullevål. Hvordan synes du det har vært? Jeg synes det har vært kjempegøy, og nå leter vi etter Ole Gunnar Solskjær. Tror du vi finner han? Jeg litt usikker, men vi får vel prøve. Og så skal vi I hvert fall prøve å intervjue, eller I hvert fall finne, spillerne. Heldigvis stoppet noen av spillerne opp der vi sto. Hva synes du om å spille I Norge? Veldig godt. Veldig godt fans. Det var fantastisk, atmosfæren, og jeg tror det var veldig pleasure for oss å være her. Are you happy with today's result? Yes, of course. You need to be happy when you win. And I think we played good. We had some very good chances to score and unfortunately we did a good job. How is it to have Solskjær as a trainer? Very good coach. I think he showed everyone that he's a good coach and for us it's a pleasure to have him. You have won all the preseason matches. Are you positive before PL? Yes, we have one more game to play before the first game of the season. And for us it's another test and the last test to be ready for the first game. If one forward's scoring all the goals, it's a bit you get a different feeling as a team than if all the forwards are scoring goals. So it's definitely a good feeling and plus it keeps us all on our toes. So yeah, we're looking forward going into the season. Hvordan det å ha en far som trener for motstanderne? Det litt spesielt det også når han roper instruksene til andre spillere på motsatt lag, men når du har kjent den hele livet og han egentlig snakket det der da, men det jo spesielt, ja, som sagt. Har du noen kontakt med spillerne på Manchester United? Nei, jeg har ikke noe, jeg har hilsa på ham når jeg har vært med en pappa, men ikke noe mer enn det, nei. Hvordan var det å spille ut på her? Det var kjempeartig det å komme ut på her nå, første kampen min for KBK, så det var kjempekjekt. Fikk du noen gode råd av faren din før du gikk ut på banen? Alt han sa var bare at jeg skulle kose meg og bare lykke til. Så det var alt. Yes. Men det var jo ikke dette vi ønsket. Stå I kø sammen med internasjonal presse. Et samlet pressekorps fikk beskjed om at Ole Gunnar ikke ville gi intervjuer etter kampen. Det var da det skjedde. Helt plutselig ble vi hentet. Bare oss, ingen andre. Og bak døra, der ingen andre slapp inn, sto han. Hvordan var det å spille mot Kristiansund? Det var kjempeartig. Det var spesielt for en kristiansunder, og det var et spennende kamp. Du fornøyd med gutta dine? Ja, vi har vært ute og rest lenge, og vi vant kampen. Men vi kunne score flere mål, men jeg fornøyd med dem. De sto på. Vi lager en dokumentar om Norway Cup. Hvordan forhold har du til Norway Cup? Norway Cup kjempeartig. Jeg har vært med en gang selv, og så har hun Silje, som jeg gift med, hun har vært med, og bronsjemedalje, så det en fantastisk turnering. Og nå så datteren min med å spille, så det kjempeartig å se på. Dere har vunnet alle treningskampene deres nå. Føler du at du har et ordentlig sving på laget? Ja, nå begynner vi å se bra ut, men det treningskampene våre. Når serien begynner, da må vi ta poeng. Da ønsker vi deg lykke til med sesongen. Tusen hjertelig. Det var et av de bedre intervjuer jeg har hatt. Jeg må bare si til alle innpå der at de har mistet jobben sin, at dere tar over.
Vi skjønte vel egentlig ikke hva vi hadde vært med på. Mens alle på vår alder stod bak sperringen og skrek av full hals, tok vi innersvingen på hele pressekorpset og fikk Solskjær eksklusivt. Bare vi. Da gikk vi hjem. Nordic Cup har i alle år vært en folkefest. Det masse rart å se på Egeberg-sletta, som stappfull av folk hver eneste dag. Vi var ute med kamera. Men husker du dette? Gikk ballen i mål? Eller gikk den over? Riktig svar over. Gutta fra Øyer hadde store problemer med Valestrand og Gjellevik fotballklubb. Fortsatt satt de ikke spillet. For mye driblinger. Ballen gikk ikke i laget. Men så begynte det å løsne. Denne palen fra Oskar Øyen ga håp. Med to skåringer til vant Øyregutta den første kampen med 4-2. I denne kampen mot rødtrøyene fra Ølen IL ble det nok en seier, og selv med tap 4-0 mot Skeid fra Oslo gikk de videre til sluttspillet. At det en gjeng som foreldre og trenere har grunn til å være stolte av, sikkert, og humøret det i alle fall ingenting å si noe på. Som da en av spillernes bror hadde bursdag. Ønsker deg i hjertet alle gode ting og si meg så, hva vil du mer? Gratulere! På det nivået vi gjør i dag så hadde vi vunnet 10-0 i går. Og møter vi et godt lag som spiller veldig fysisk, uten å spille stygt. Og med trenerens alvorsord i mente ble det knepen tap i den første sluttspillkampen. Samme dag reiste gutta tilbake til Øyer. Hafjell og Øyer, bare noen dager etter Nordic Cup, i et hus, bare et steinkast unna stadion, bor han som så gjerne ville satse mot profflivet. I denne familien står idretten i fokus. Vi jo en sportsfamilie, idrettsfamilie, så vi kjempeglade for å ha aktive unger. Så vi, livet vårt nå består av å følge opp gutta på fotball. Med fullt hus i ferien alt tilrettelagt for at 14 år gamle Oskar skal kunne satse videre. Vi kunne ha tenkt å være der lenger, da. I hvert fall jeg. Jeg synes Nordic Cup var bra. Det alltid gøy å være der. Kampene, vi startet på et litt lavere nivå enn det vi pleier, men det ble bedre og bedre. Jeg synes jeg gjør bra kamper noen ganger. Og noen ganger er det ikke så bra, men det min skyld, da. Ja, det er jo kult å ha ambisjoner.
så får vi bare backe opp så lenge det går, og så skjer det ting på veien som kanskje endrer ambisjonene eller interessene. Men hvis vi synes det målet akkurat nå, så får vi bare backe opp. Da får vi bare kjøre rundt og smøre matpakker. Du hadde ikke spesielt hell med deg når du skulle intervjue artistene etter åpningsshowet, Julia? Nei, vet du hva? Det hadde jeg faktisk ikke. Det var porten stengt. Det var ganske sære folk, sier jeg. Men på kjendiskampen, der var det annerledes. Ja, du, der var det ingen som takket nei til oss. Kom rett inn. Aldri så mange kjendiser samlet som i kjendiskampen under Norway Cup. Bernt Hulsker, Marcus og Martinus, Mats Hansen og mange, mange flere. Og denne karen her som trives med fotballsko på beina. Hvordan var det å spille her i dag? Du, det var veldig artig. Fantastiske rammer rundt matchen her og veldig energisk publikum, så det var veldig artig å delta. Og mens Petter driblet videre, var noen mer opptatt av show enn fotball. Til og med på fotballbanen showet Markus. Men når muskulaturen ikke helt henger med, går det sånn. En skikkelig strekk, noe som gjorde ekstremt vondt, gjorde at det ikke ble mer fotball den dagen. Men Markus og Martinus, de fikk ikke strekk og koste seg på Ekebergsletta. Hvordan var det å spille her i dag? Jeg synes det var veldig gøy. Vi koste oss masse og ja, det var veldig mye gøy. Fordi fotball det jo noe vi elsker å spille, og det var gøy å gjøre det i dag. Hvem synes dere var best på det andre laget? På motsatt lag, liksom. På motsatt lag. Mats Hansen synes jeg var god på deres lag, men også Bernt Hulsker iskald med ball, vet du, ja. Jeg synes kanskje Nico var syk god, men også synes jeg Zuccarello, han var spilte bra dag. Men Markus da, du er jo skadet. Du må jo skjønne at dette her vil aldri gå. Men en av de som virkelig leverte varene på fotballbanen var den gamle Mjøndal-proffen Mats Hansen, hvor sommerkroppen og formen var vel bevart. Det var gøy. Jeg har ikke spilt fotball siden jeg la opp, egentlig. Så første gang jeg spilte fotball da, det var moro. Jeg har liksom ikke savnet det, men det var veldig gøy der. Så vi tappte jo da. Det var synd, men det var moro for løpt og rørt litt på sent. Hvem synes du var best på det andre laget? Zucca hadde vel et mål. Jeg vil si Nico og Jon Knudsen. Når man setter inn en hel gjeng med ferske og avdanket toppridesfolk, våkner konkurranseinstinktet. Da kan det gå vel hardt for seg. Det fikk keeperen og TV-kjendis Karsten Skjelbreid merke. Hvordan var det du skadet deg egentlig? Du, jeg fikk han lille snowboardkjøreren Andreas Ygrevig inn i sida. Jeg tror jeg fikk kneet hans inn akkurat der. Og i full fart så var det litt vondt, så da ble jeg skadet. Men det går bra nå da. Det var bare der og da. Nei, det var gøy å spille her på Ekeberg i dag. Jeg tror det er 16 eller 17 ganger jeg er med på den kampen her. Så nei, det er alltid like gøy det, og så er det alltid like sjokkerende hvor sliten man blir av å løpe på matta her. Men jeg tror ikke bare matta sin skyld, altså. Er du fornøyd med dagens resultat? Resultatet er jeg veldig fornøyd med. Vi vant 2-1. Men egen innsats, den var ikke det beste. Når Norges øverste sjef, statsminister Erna Solberg, er lagleder, er det beste å avlyde selv for Petter. Hvordan er det å være lagleder her i dag? Det var veldig gøy å være lagleder, det var god eksperthjelp fra Marit Breivik også, som nok gjorde en større fysisk vurdering av hvor folk trengte oss å være. Hvem synes du var best her? Zuccarello var jo egentlig best som han var. Også Brede Hageland var jo en skikkelig stopper bak, så jeg tror vi vant fordi han stoppet de meste angrepene. Hva synes du om Norway Cup, og hvor viktig er det?
Norway Cup er en kjempeflott turnering. Ikke bare det at den er verdens største, men også at det kommer fra så mange land her. Og at så mange ungdommer har lyst til å jobbe hardt for å komme hit hvert år. Denne karen var en av de beste på banen, og ikke bare det, han var ekstremt hyggelig også. Nei, det er veldig gøy. Det er masse fine folk som ser på, barn og unge, og det er for noen gode saker. Så jeg tror det er noe av det kuleste man gjør på sommeren. Er du fornøyd med dagens resultat? Ja, vi vant, så da er man alltid fornøyd. For når vårt intervju var over, skjedde det noe rart. Har du lyst til å hilse på mammaen min, sa Mia. Ja, sa Suka. Og plutselig var vi på vei over hele banen. Hvem andre hadde gjort det? En overrasket og glad mamma. En unik selfie og en unik og ydmyk kar. Politiet har sin egen stand her oppe på sletta. Men det er vel ganske godt for oss som er av den engstelige sorten, Mia, synes du ikke det? Jo. Ja. Og vi lurte egentlig bare litt på hva de drev med. Hvorfor passer deg med? Sånn som du ser ut. Ikke bra. På alle store idrettsarrangement er politiet til stede. Norway Cup har blitt en viktig arena for politiet. Ikke fordi det skjer så mye kriminelt, men fordi de kan møte ungdommen. Og her er det ikke bare idrettsungdom, men turneringen trekker til seg ungdom fra hele nærområdet. Med så stort arrangement i dette området, så vil jo alle de lokale ungdommene også trekke seg opp hit. Og da er vi til stede med forebyggende fra alle bydeler. Vi samarbeider tett med ungdomskontakter, utekontakter, uteseksjon og så videre, som også kjenner den samme ungdommen. Så dette er en veldig viktig arena å være til stede, sånn at dette skal foregå i trygge og gode former og ingen uønskede hendelser. Vi har alltid bare gjort tjenesten vår etter de trusselvurderingene som PST har kommet med hvert eneste år, og den største endringen vår var jo liksom hvordan vi skal komme i gang etter 2027. Det var jo det mest spesielle. Hva gjør vi da? Og da ble det tatt en klok avgjørelse på at det er viktig å komme i gang igjen. Også fordi at mange barn og unge er involvert og så videre. Og da har vi gjennom de siste 8 årene kanskje vært bevepnet 5 eller 6 ganger. Og det er ulike grunner hvordan PST vurderer situasjonen med hva som har skjedd i Europa og så videre. Hele dagen er det patruljerende politifolk rundt på sletta. Som oftest går de i par, og tanken bak er god. Publikum møtes med et smil. Jeg er opptatt av at publikum skal ha det bra, og så ser vi jo selvfølgelig hvis det er noen som stikker seg ut og noe vi må ta tak i. Stort sett så er det ikke mange hendelser, men hvis det er noe spesielt så prøver vi å følge opp det. Nei, jeg synes vi blir tatt veldig godt imot. Vi får mange tilbakemeldinger på at folk synes det er flott at politiet er på sletta, og at det er trygt og godt. Og vi får masse spørsmål fra ungdommer og fra voksne om hvordan det er å være politi og sånne ting. Så det er veldig, veldig hyggelig å være her. Det er veldig fint for oss som jobber på forebyggende å kunne være til stede på sånne arrangementer og få en litt annen type tjeneste enn det vi vanligvis har til daglig. Det går ut på å ha mye kontakt med ungdom, være ute og møte ungdom ute, i tillegg til å ha kontakt med skoler rundt i bydelene våre og andre samarbeidspartnere som barnevern og utekontakter og lignende. Politiet er til stede overalt, og for sjefen selv har han blitt veldig glad i turneringen. Ja, det er den idrettsgleden som er her da, med barn og unge, voksne mennesker, alle er ordentlige og det gjør noe med stemningen, og liksom jeg lurer litt på når jeg skal gi meg, men det er liksom når uke 31 nærmer seg en, så er jeg liksom klar igjen og vil gjerne ha med meg en sånn uke til. For de aller fleste dreier Norway Cup seg om å delta, ha det koselig og oppleve spennende ting. Men for noen så dreier det seg om å komme lengst mulig, helst i finalen. Da blir det både jubel og tårer. Glede, jubel og seier. Tap blir lei seg og kanskje tårer. Dette er Norway Cup. Vi fulgte finalen i jenteklasse 19 år, hvor Kolbotn i hvite drakter møtte utlæret. Det ble en dramatisk finale hvor utlæret kunne juble først. Bare 1 minutt igjen av kampen. På stillingen 2-2. Da dukker Julie Solskjær opp. Og kunne juble for 3-2 seier.
Og dette bilder som snakker for seg selv. Og Julie Solskjær, i slekt med en noe mer kjent fotballspiller, var overlykkelig. Nei, det jo nesten helt ubeskrivelig da. Den følelsen å kunne ta og dra laget til å vinne Norway Cup, som vi har jobbet så sykt hardt for. Altså, vi jo et hardt arbeidende lag som har jobbet utrolig bra i dette gruppespillet. Jeg tror vi har hatt en av de tøffeste veiene fremover. Og jeg så stolt over at vi greide å komme oss i finalen, for det krever så mye gutt og så mye... Altså, vi har jobbet så bra som et lag, og jeg synes hele gruppa positiv, og vi jobber så bra sammen. Og støtter hverandre og backer hverandre når det trengs. Først har jeg lyst til å si gratulerer, og så skal vi feire snart. Er dere klare for det? Ja, bra. Kaptein går først ut på scenen. Det et podium på scenen. Du går på siden av podiet ut, og foran podiet bort til de som deler ut medaljer. Og dette skjer altså før et vinnerlag i Norway Cup går ut på scenen og kan ta imot vinnertrofeet. Tenk for en opplevelse dette må være. Ja da. Men vi skal videre til en gjeng som ikke trenger pokaler for å føle glede. Vi på hagefest på Nordstrand i Oslo. Barn fra slummen i Kenyas hovedstad Nairobi har fått følge norsk hjertevarme og godhet i prosjekt Maisa. Bakgrunnen at jeg var turneringsleder i Norway Cup. Og laget kom for første gang for 30 år siden. Ble tidlig slått ut. Og vi følte vi måtte gjøre noe for dem. Og det vi gjorde var å invitere dem til grillselskap i denne haven vi i nå. Og siden har det vært grillselskap her hvert eneste år for et lag fra Maisa. Og Mia og jeg storkost oss på festen. God mat og godt drikke på Norway Cups siste dag. Har du problemer med brød? Kan jeg hjelpe deg? Pappa, kan jeg ta et nytt brød? Kan jeg ta et nytt brød? Ja. Nei. Du kan jo ikke ta det da. Jo. Nei. Kan jeg ta nytt brød? Sikkert. Man blir liksom i ekstra godt humør, og man får lov til å være med på noe sånt. Glade, lekende fjes fra jevngamle gjør noe med deg, uansett hudfarge. Dette hagen hvor godhet står i sentrum. Å vite at det vi gjør kan hjelpe noen, det premie mer enn stor nok. Mange sier til meg at det nytter ikke, for det så mange som trenger hjelp. Ja, det mange. Men hvis vi gleder å hjelpe noen, om det så bare en håndfull, så skal vi være stolte av det og gjøre det som skal til for å hjelpe de håndfulle. Det er vel litt kult å være på denne hagefesten, synes du ikke? Jo, jeg synes det. Men hva er det vi egentlig har gjort der? Vi har spist hamburger, drikket brus og vært med et lag fra Kenya. Men nå vel Norway Cup ferdig for i år, det ikke? Jo, det det. Hva tenker du om det? Jeg synes det ganske trist, men det har jo vært kjempegøy. Ja, vet du hva? Det har vært ekstremt gøy. Men så ses vi kanskje til neste år da, gjør vi ikke? Jo. Ha det! Ha det!
Programmet presenteres av TG Renhold. Rent og ryddig. Gamlestølen, fjelleventyret I Valdres. Og Strandtorget, kjøpesenteret I Lillehammer.